Alright, kjært liv, velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så det lørdag, og vi skal spille mer Outlast, noen som går høre. For dem som følger med på sånn her, synes jeg det er utrolig, eller serien her, synes jeg det er utrolig kult. Vi egentlig bare startet rett fra vi har slapp. Vi husker det at han en sånn gal mann helt på følge etter oss. Det husker vi. Men hvor vi skal hen? Det er et annet spørsmål å stille. For i alle fall... Nei, steke. Jeg døde vel ikke med igjen, nei. Hvordan klarer du seg da? Ok, han kom til fra jorden, ikke? Og der er han. Med saksa sin, ja, med saksa sin i dag fyren her. Kan du gå, vær still, please? Ja, du kan gå egentlig nå. Du kan gå da nå. Kan vi se om vi skal ikke pushe vekten eller noe sånt? Å fy søren. Ja, vet du, han er skjemme ansett, han her. Ja, bra. Oi, halla. Hvor skal vi han egentlig, da? Skal vi løpe ring, kanskje? Skal vi løpe ring? Kan vi åpne dere her? Skal vi lukke dere der? Kan ikke det? Kan vi gjemme oss under senga, kan vi gjøre også? Men jeg skjønner ikke, hvor er det egentlig vi skal han egentlig? Ja, ok, ferdig med musikken nå, sånn seriøst, sånn ferdig nå, altså. Ok, fint at du ikke lager reglene, du trenger ikke å hisse deg opp. Ok, jeg er litt redd for om jeg skal gå ut nå, lykke. Hva er det du driver på med nå, kompis? Sjekker du sengene nå, plutselig? Du sjekker sengene nå, ute, ja. Fyller vi! Ja. Fyller vi. Her var stengt, sant? Der, og tilbake hit, ok. Men jeg skjønner fortsatt ikke hvor jeg vil skal hen. Hvor er han da? Ok, der var kommet. Det var fint. Vi er sikkert oppe her ved nå. Siden det var eneste ven som vi kunne komme opp. Nei, vet du, det er bra. Ok. Ok, da vet vi, ja. Vi kommer i alle fall litt lenger her i storyen. Det er bra. Og du kan slutte med den musikken her. Vi trenger ikke musikken her nå. Det er bra. Det er jeg egentlig ganske glad for, så lenge vi ikke kommer ned under den plassen her, hvor han er. Wow. Ok, nå er vi inne på dassen. Jeg vet. Her lå det dokuments. Hvorfor er det dokumenter på doen? Ja, ok. Vær så snill at han ikke kommer her, da. Ok, vi er på doen igjen denne plassen her. Det er ingen andre vei her enn å gå ut ved den her, som har ikke sendt til jumpscare her nå. Her er nøkkelen. Wow, fy søren! Fy søren! Det var jo ikke noe lurt da. Jeg visste jo at den skulle komme da. Skal vi tilbake, eller? Åja, ok, nå kommer den her fyren her også. Nå kommer fyren. Der ja, alle. Du kan jo egentlig bare åpne døra eller bruke nøkkelen da.
stemmen som han pustet. Han fyren der, å fy søren, han stemmen hvor han pustet. Å, steike. Ok. Sånn. Nå springer vi. Ikke vær låst der da. Ok. Hallo kompis, Halla. Oi, nei, feil vei, feil vei. Hvor skal vi nå? Halla kompis, pass deg. Jeg skal vekk. Skal vi tilbake på tasten? Sånn, Halla, ha det bra. Sånn der. Skal vi tilbake? Skal vi tilbake, altså? Jeg vet ikke hvor vi skal engang, jeg. Halla. Hvor er vi skal nå? Oi, sånn, shit. Der kommer jeg litt ut og spør. Skal vi inn her, kanskje? Altså, skal vi inn her? Aha. Ok, der var den korridoren. Ok. Og så er vi hit. Ja, det er vi, ok. Da må vi bare pushe igjen der litt. Ok, nå vet jeg hva vi skal gjøre. Ok, fint, fint. Da vet jeg hva vi skal gjøre. Ok. Så nå har vi i alle fall fått nøkkelen. Vi har fått nøkkelen. Vi har... Jeg tror i alle fall vi kommer oss unna. Men det vi skal gjøre, vi skal ta den der, og så skal vi pushe den bortover ene plassen. Og så skal vi inn her, og så skal vi ta heisen i ene eller annen plassen. Det er det vi skal gjøre nå. Vi blå... sant, det er sant, den kutta over fingrene våre, sånn her. Sykingen. Der i alle fall. Sånn, så kan vi belukte det her igjen nå, så den ikke kommer. Og da vet du, da kan vi bruke, eller, da kan vi bruke heisen. Det er bra, det vet du. Der, sånn. Ja, ja. Ja, ja, den gikk ut fort, eller da? Åh, Halla! En kompis! Dabben, det er jo fight, eller noe? Catfight? Au, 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 æsj, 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 nei! Ok. Ha. Aha. Det var jo kjempesmart da. Av han i alle fall. Ok, nå ser det ut som vi faktisk må her også, faktisk. Yes. Men i alle fall, oi, en rumpe! Men i alle fall, vi er kvitt han hjemme i alle fall. Det er bra, det er bra. Vi er kvitt han. Det skulle være den plassen vi kan gå, kanskje. Hvor vi kan komme oss på en eller annen plass. Og innover her også. Oi, her hører jeg ting. Men yes, da avslutter jeg episoden her. Synes det er veldig hyggelig for dem som ser på scenen her at dere ser på den i alle tatt. Skal bare skrive kamera så ikke bruker mer batteri. Samt sett tusen hjertelag for å se på episoden her av Outlast. Dere får klikke igjen en tommel opp, det har vært superhult om dere kunne ha gjort. Dere får kommentere, og så får dere abonner, og så får dere kommentere om dere synes det scenen her er spennende. Fordi at jeg synes faktisk det er ganske artig å spille skrekkspill, da. Jeg kan faktisk glede meg til å spille, da. Det synes jeg egentlig også artig. Startet som en skikkelig pingel, en skikkelig jente. Og så begynner jeg å sånn, ok, da skjønner jeg, nå kommer det liksom jumpscares, og nå kommer det til å bli skummelt, nå vet jeg hva som skjer. Og så videre, så det synes jeg egentlig er ganske artig. Det blir litt mer modigere også, kanskje. Jeg vet ikke. Nei, men jeg får si igjen, tusen hjertelig takk for folk så på. Dere får legge en like, dere får kommentere, så får dere abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Nordvind. Ha det bra.